velkommen tilbake til en ny video. Altså, for å si sånn, hvis dere har fulgt med på kanalen min nå, så vil dere gjerne si at denne videoen er litt annerledes. Fordi at jeg har jo fått meg Adobe Premiere og Photoshop og After Effects og all den der gode støffet der. Da kunne jeg gjerne si at det er en litt sånn random vlogg. Det jeg blir å gjøre i dag, det er å snakke litt om film og vise dere litt av det jeg jobber med. Det som er så bra med at jeg har fått med dette nye programmet, blant annet, det er jo det at det gir meg så mange nye muligheter, liksom. Men jeg tror dere kommer til å like det, og jeg lover dere. Dere burde følge med i denne videoen, for at du kan gjerne si at jeg har jobbet dag og natt. Jeg har faktisk lagt meg sånn her cirka klokka 2 hver natt nå. I dag så bør jeg vise dere det blant annet jeg jobber med. Og jeg anbefaler dere å følge med ut hele videoen, for at jeg har noen syke... Altså, etter min mening så er det ganske syk redigering etter å starte for 2 dager siden med dette nye programmet. Film og YouTube og video kan være så mangt. Du kan lage underholdende video. Jeg håper du vil mer, jeg har spist den her! Du har ikke spist den til! Og du fikk til! Oi! Wow, there's nothing here! Du kan lage cinematiske videoer. Empty, when you look into my eyes. Som jeg kommer til å vise dere etter det her. Åh, det er så bra, jeg lover dere. Du kan lage en vlogg. Du kan lage en sketch. Det er så mange muligheter. Det jeg liker best å filme, det er å filme cinematiske B-rolls, som det kalles på filmspråk. Ok, så det klippet jeg kommer til å vise dere nå, det var den første lille editen jeg gjorde inne på Premiere. Etter den editen, så blir jeg å vise dere kanskje min beste edit hittil. Eller gjerne dere skal legge merke til, eller dere bestemmer jo helt selv hva dere skal legge merke til. Men i alle fall, det jeg legger meg veldig merke til, det er for det første det jeg beviser dere nå, det er nye overganger, color grading. Så ja, her kommer videoen. Det var min første edit i Premiere. Den lagde jeg faktisk første natta. Ja, første natta, for jeg jobbet faktisk på natta med det der. Satt opp et sånn her 2-3-tida. Og den var jo helt grei. Nye effekter. Blant annet dere så den, den kom til tunnelen. Det var... Altså, det er vanskelig å forklare hvordan man egentlig gjør det her, men... Det som er så vakkert med film, alt man lager eller filmer, kan man gjøre til hva som helst egentlig. Som jeg sa, det der med trist, interessant, og en ting det har mye å si på, det er jo selvfølgelig musikkvalget. Musikkvalget i videoene mine er veldig viktig. For eksempel når jeg kjører hjem fra skolen, enten buss eller moped, eller om jeg bare sitter inn på rommet mitt og ikke gjør noe spesielt, hører med litt musikk på ørene i bakgrunnen. Og så er, hvis det er noe, altså da går jeg bare gjennom masse random musikk. Hvis det er noe jeg hører interessant, så boom, like. Legg til i lista, og ta den til en kommende video. Og det har jeg faktisk fått veldig masse spørsmål om de siste. Det der med musikkbruken min. For det er mange folk som har faktisk likt musikkstilen min. Og det er veldig positivt å høre. Og da har jeg sagt til de folkene som har spurt at til alle dere som har lyst til å ta i musikken jeg bruker, eller kommende musikk, eller type musikk som jeg liker, så går dere inn på soundcloud.com, og så søker dere opp Johannes Sundby, og så går dere på de sangene jeg likte. Det jeg skulle si, det var at i stedet, vi snakket meg litt bort. Men det er liksom, som sagt, man kan gjøre alt om til en film. Jeg tar neste klipp jeg blir å vise dere. Nå var det litt mye vind her, så jeg setter meg litt ned. Neste klipp jeg blir å vise dere, det er et klipp fra motorsykkelen min, eller girmopeden min da. Og jeg synes det her blir et ganske så greit klipp. Så det kommer nå. Thank you.
andre edit som jeg laget, den laget jeg faktisk i dag, samme dagen som jeg filmet. Det var faktisk ganske chill å sitte her. Sol, litt varmt, varmet inn mot stein. Så er det, må jeg tenke hva det siste klipp? Jo, jeg har faktisk lagt det her ute på Instagram min, så mange av dere har faktisk sett det her klippet fra før av. Og om du har lyst til å følge meg på Instagram, så er det josu.youtube. Om du har lyst til å følge meg på Snapchat, selvfølgelig, så er det josu.yt. Det klippet jeg kommer til å vise dere nå, det er, til min mening, så er det min beste edit. Så ja, her kommer det nå. Dette er da slutten på videoen. Kanskje det var en random vlog, kanskje det var en nydelig video for noen av dere. Men hvis det var en bra video, hvis dere likte det dere så, så ble det veldig nødvendig så dere kunne ta den tommelen opp. Og abonner hvis dere ikke har gjort det. For da vet jeg at det jeg gjør er bra, og jeg kan fortsette med det. Og så håper jeg selvfølgelig dere har en fin dag videre, eller en fin natt videre. Og så snakkes vi selvfølgelig i neste video. Ha det!